før et eller annet anledd, for disse slakterne har jo kunder og folk de leverer til allerede, så og tenker sånn, om det Gilde Natura eller jeg vet ikke, eller restauranter som på kundelisten, så, mm. så kommer du inn før dem og kupper det? Altså, hvordan fungerte det egentlig? Jo, det var ikke lett å få kontakt, og til å begynne med så ble det nok sett på litt som, det er jo kult når noen som kommer fra Brasil og vil prøve på noe sånt, og det var jo også med ulike typer køtt, sant, å gjøre noe annet med det. Mm. Og så er det jo det at vi har jo vært der, på slakteriet da, hele tiden. Mm. Og ikke bare mast, men jobbet hardt for både å være med å utvikle stykker, sant? Det med sånn, noe som heter tira de asado, som er en typisk søramerikansk, sånn, det er av ribber på et storfø da. Den veier gjerne hele ribber, veier gjerne 11 kilo, og inni der er det sånn 700 gram med en muskel som du kan mørne, som du bare kan grille den eller steike den. Mm. I stedet for hele ribber må du jo langtidssteike i mange, mange, mange timer. Mm. Finne den muskelen der. At du holder på med sånn, vær så nørdet at den skal finne den. Holder på å prøve mørne. Nei, det er ikke den. Den er det. Det tror jeg de også synes var kult. Og så har det bare gått seg til sånn. Og så var det jo med så kom inn og spurte om jeg kunne få lov til dette, og var først ute med å gjøre det på en sånn måte til det da. Mm. Så når du kommer og henter ut da, skal vi si, kremen av stykken og sånn, så hva skjer med alt andre? Blir det bare dyttet inn i kjøttdeig og first price produkter og sånt? Eller? Ja, det er jo linjer her som går til forskjellige, altså fra de store slakteriene. Og, sant, vi har jo flere store slakterier på Jæren. Mm. Så det er jo linjer som går egentlig, som de fordeler det til de forskjellige kundene etter bestilling og etter hva som er sånne ting. Så er det noen klassifiseringer, men klassifiseringer av kjøtt i Norge er jo veldig lite utbredt, egentlig. Mm. For det er jo ikke tradisjon for det, egentlig. Men det er noe som heter NTK marmorert og ytterfilet marmorert og sånn. Men det er ikke i den grad sånn som så det er med veldig ut da. Men, tradisjonelt sett, hvor er det liksom restauranten, de beste restaurantene har funnet sine biffstykker i Norge? Har de kjørt mye import? Eller hva? Det er nok veldig mye import, det er der. Og så er det nok også at de har gjerne gått på en gård, og at det er historien. For det er det jo ingen tvil om, at det er jo en helt unik historie en kan få ut av en gård, så har, og det var det vi trodde når vi begynte også, ja. At vi skal ha en sånn gård ute på Jæren, med igjen det der saltvannet og tare og you name it, sant? Ja, ja. Det er jo så romantisk bilde, og så kult som det går an. Men det er jo det, når vi da skal ha den marmoreringsgraden vi ønsker, så er det så liten andel igjen at det går ikke an å gå på en gård direkte og så ha, altså det er ikke konsistent nok til det. Så vi må kunne velge ut av et stort volym, og der, det er jo det som det går i der. Og vi har jo hatt et veldig godt samarbeid med Fatland i Sandnes, som er jo en av de største private slaktebedriftene. Mm. Og sånn, de henter jo inn fra hele Jæren. Så der kan en jo da gå og få tilgang til et større volym, og det er jo volym som teller her, sant? For det, hvis det er under 1% som er så bra, så er en jo nødt til å ha volymen, kan ikke ta en og en dyr. For du har en viss, da, for jeg husker jo, det har vært perioder hvor jeg har spurt etter kjøtt hos deg, og så er det sånn, så har jeg sagt sånn, nei, nå har det vært en periode på grunn av reguleringer og sesong og alt mulig sånt, nå er det veldig lite. Mm. Og så tror jeg vi snakket om det en gang, første gang vi møttes, så sa du sånn, faen, er det dumt at jeg har liksom ikke nok kjøtt, og folk kanskje, kunder kanskje synes det er dumt, og at det liksom stopper opp liksom interessen og sånn, så tenkte jeg tror jeg sa til deg helt motsatt, at for meg som kjøper av deg, så er det jo et veldig godt tegn på at i tider hvor det er veldig lite bra kjøtt, at det for meg da blir en mindre tilgang, og at du da ikke plukker kjøtt som er under den kvaliteten du vanligvis leverer, bare for å dekke etterspørselen, ja. Er jo et sinnssykt sånn kvalitetstegn for meg som forbruker da.
Ja, og det har vi aldri gjort. Vi har aldri gått på noen som helst kompromis med kvalitet. Og det var også grunnen til at jeg sa i flere år, vi startet jo i 2018, vi kom hjem fra Rio i 2017, og 2018 ble denne på en måte greia hobbyen til en bedrift som vi gjorde. Mm. Men da var det sånn, jeg skal aldri begynne å jobbe med dette. Det skal bare være hobbyen, for det, den dagen jeg står, og det er jo veldig sant også, den dagen du står med et hus, jeg er alltid på å si den ene hånda, og ikke biff i den andre hånda, mm. så må du på en måte gå på kompromis. Mm. Men så er det jo det som det som er jo at vi har flere stykker nå, sånn som vi har jo Picanha som har blitt populært, vi har jo noen burgerer vi har utviklet, og masse sånne forskjellige ting, mm. som gjør at den og restauranter, ikke minst så tar andre stykker som ikke bare de har indre filet og leverer andre ting da, som gjør at den kunne til slutt jobbe med det full tid også. Mm. Men det er jo det, en skal aldri, og det er helt riktig det du sier, vi har aldri gått på bekostning av kvalitet, og derfor er det ofte tomt. Mm. Eller ofte, men så sjelden vi kan da. Men ja. Om sommeren, når dyra går ute og gresser, sant? For ofte, til vanligvis så får de jo høy inn, men om sommeren går de ute. Mm. Og hvis det er en tørr sommer da, med lite regn og veldig fint vær, mm. så blir jo graset mindre næringsinnhold i gresset, og de må gå mer og styre mer for å få tag i mat. Det er i alle fall min teori på hvorfor det er sånn, eller noe som jeg også har hørt fra folk. Så blir de jo tynnere. Akkurat som jeg hadde gjort det, som hadde gått opp i heia der. Ja, ja. Og det er da vi vil ha mest kjøtt, det er jo om sommeren. Mm. Så dette passer jo ikke helt sammen alltid. Men da er det jo så stack opp NTK for eksempel, som kan lagres lenger enn Tomahawk og Quarter Buff, fordi med bein som vi snakket om varer lenger. Mm. Så må vi gjerne stack opp litt før det skjer, og så leve på en måte på den NTK-en som ligger lagret, mm. og så kunne ta av alt av kortebøff og sånn på de få da som kommer inn som er marmorert i den perioden da. Er det den der norske gassgrill-kulturen som gjør at vi steker veldig mye mer, altså vi har det høyere et spørsmål etter storfiskjøtt på sommeren? Det må jo være det grilling å stå ut. Folk forbinder det jo med det, mm. sant? Jeg for min del både griller og steiger kjøtt hele året til meg om sommeren også, så trenger jeg jo ikke alltid å grille. Det går jo fint an å steige kjøtt også. Jeg tenker nesten omvendt at er det en tid på året hvor du faktisk trenger næringsinnholdet og liksom råskapen til biffen, så er det faen på vinteren din. Jo, men jeg er helt enig. Og det er jo da det er best egentlig kjøtt også. Ja, det er jo ikke sant. Ja, ja, ja. Ja. Mm. Og det har vi hørt, det var det franske damer som kom inn i butikken og så sier hun sånn, hun hadde aldri hørt om, eller sett så bra kjøtt i måneder uten R. Måneder uten R, ja. Mm. Så, og jeg bare sånn, what? Det er jo en greie det, liksom. Mm. Mm. Så det hadde jeg aldri kommet på før, men hun bare sånn, det var jo helt utidig at vi hadde så fint kjøtt i måneder uten R. Ja. For det er en greie da, ja. I tydeligvis Europa også. Jeg er veldig på sjømat på sommeren. Biffen og sånt, det er heavy, ikke sant? De er varme, og liksom, det er store måltider, så det er et eller annet med den sjømaten. Ja. Det klinger jo, så det er jo interessant da. Jeg lurer på hva er det vi spiser resten av året. For altså, sjømat tror jeg, altså, veldig mange drar på sjømatrestauranter på sommeren. Mm. Ikke så populært på vinteren, tipper jeg. Nei, det er men da, liksom, hva er det vi gjør på vinteren da? Ja, det er det vel taco da, pizza og men altså det jeg skal si, altså, gryter er jo kanskje en sånn norsk, jeg håper alle som hører på hjemme også lager masse gryter på høsten og vinteren, det er jo det magiske med, ja, det er hele greia. Men det er sånn grytekjøtt og sånt, og det har ikke noe... Det har vi kjært så mye, og det er jo det å holde seg på en måte til det vi kan, sant? Og det var jo det begynte med også. Vi har på en måte... Vi har indre filet tidligvis, både for det vi leverer til restauranter, og for det at så har vi litt ekstra som vi selger i butikken, men det var jo liksom en greie i begynnelsen at vi skulle ikke ha indre filet. Ikke for at vi har noe imot det, mm. men for at det selger de på en måte over alt. Mm. Det er ikke så store selektering, det er sjelden du finner en marmorert indre filet også. Så det er jo å finne de stykkene da, som er typisk, de brasilianske stykkene og argentinske stykkene som en grille eller steige, som ikke skal
kogas eller de tingene der, for det klart en høyrygg, ja, du kan finne den i sinnssykt bra kvalitet, men det vil ikke påvirke så mye hvis du skal ha en gryte. Mm, ikke sant? Sånn, for den norske kvaliteten, det må man ikke glemme, den norske kvaliteten på kjøtt, hvis man ikke tenker det marmorering og de tingene der, så du sier de er helt flate, de du ser i butikken, men kvaliteten på det, i den liksom, i forhold til renhet, antibiotika, de spiser stor andel gras, alt det der, den er jo helt ekstremt bra. Ja. Sant? Så, så vi er jo på en liten nisje her nå, som vi ønsker å få større. Mm. Så vi, det er det vi snakker om nå, sant? Og det er ikke det generelle, men den kvaliteten på norsk kjøtt er jo bra i den ernæringsmessige type, sant? Det er rent, det er skikkelig på alle måter, sant? Mm. Det er ingenting snusk eller lori med det. Ja, ikke sant? Så det der, det kommer til høy, du nevnte høyrygg her nå, det er også så, et av de beste, og det er kanskje et kjøttsupport, det kanskje har vært priset litt lavere, for det er så utrolig bra grytekjøtt. Jeg vet ikke om det er fordi at kanskje alle vil ha det til grytene sine, jeg aner ikke, men... Det er veldig populært. Det er det. Det er det. Mm. Du kan ikke, bruke, du kan ikke putte det i stekepanen eller bruke som en biff, det blir veldig fort seik. Ta da, en liten, ta en biff inni der, som du kan steke. Ok, i høyryggen? Ja. Så ligger liksom, det er jo oppe i skuldrene. Så det er en inni der som ikke blir brukt så mye. Det handler jo om å bruke hva for noen muskler som blir brukt minst, hva som er mørest. Derfor kjøtt fra jern, vet du, er så mørt, for det er helt flatt, sant? Nei, men det er liksom litt det det går i, at, at inni der da, så er det en muskel som sannsynligvis ikke beveger seg så mye, og så den, den er det en liksom sånn biff som er møre. Oh, ja. Sykt gode. Men blir den hentet ut av sånne jævler som deg da, som bare... Jo, vi tar, har jo den om sommeren tidligvis, så selger vi den også. Ja, så den høyryggen, den kommer aldri i butikk? Ja, men det går jo i forskjellige ting, og det, dette også er jo sesongbasert, hvor tid de selger mye av det og ikke mye av det, så det, det, det blir nok brukt kjøttdeig og sånne ting det også, tidligvis. Du skriver også om at det er jo litt sånn motstrøm som startet opp dette her, i en tid også, på slutten av 2010-tallet, så begynte jo... Jeg kan ikke bare kalle det rett ut som kjøttpropagandaen da, på, på alle mulige måter. Altså, man hadde den gamle dogme med mettet fett, det kom inn i klimaaspekt i tillegg. Ja. Og så har man kanskje et sånn dyrevelferdsaspekt på som nummer tre, men det har kanskje aldri vært noe sånn stort problem kanskje i norsk sammenheng, men kanskje mer en sånn vegetariansk bølge da, ja. Som... sånn, sånn etisk sett. Så det, ja, det var litt av en tid å starte opp dette her da. Jo, og det tenkte vi også på, men så er det jo litt med det som både meg og kåren min har snakket mye om, og det er jo det. Jeg har alltid elsket kjøtt, sånn, så jeg kunne jo for så vidt spist det oftere enn kanskje så anbefalt, for å si det sånn. Men det er noe med det. Når en først skal ha noe bra, så altså når en først skal spise kjøtt, så kan det godt være bra kvalitet. Og det er jo det vi har på en måte hevet oss på, og vi har jo til og med reklamert på Facebook-siden vår, ikke spise så, så mye, heller velg kvalitet liksom, når du først velger kjøtt. Da. Så er det klart at det er jo ikke det som er utfordringen, den biffen, hvis du tenker i Norge så spiser vi, og det var jo litt av greia vi tenkte på når vi gjorde dette, sant? 20% av det kjøttet vi spiser er den biffen som vi tror vi skal redusere. Ja. Alt det andre bare spiser vi liksom, inni mytler, ja. Og det er 80%. Mm. Så tenker jeg, det er bedre å få de 20% til å bli 25% av et gjerne mindre redusert, for det er jo det som er det flotte med disse dyrene, sant? Å finne de gode biffene inni der, og få folk til å lære seg å bruke dem, og det er jo det som må være et mål på en måte, sant? Mm. Det å få ned kjøttforbruket, det er også veldig sånn, det er jo en veldig stor debatt, og man skal virkelig kjøpe mange argumenter for som typ styre unna den type kjøtt, med tanke på næringsinnholdet, og at både med tanke på så, naturaspektene, altså med beitingen, holdet, så det kulturlandskapet, og er jo et viktig aspekt, og så er det også disse helseeffektene, sånn typ hvor mye kunne det gitt folkehelsa ved å faktisk øke kjøttinntaket med mettet fett da. Det er jo interessant. Ja, det er så. Det er veldig mye forskjellige både synspunkter på det, og da, som du sier, du har jo diskutert med veldig mange i mange podcaster, med, det er jo ingen som er helt enige om de tingene der, for å si det fint. Sånn at